Ja, nå har vi funnet en plass I skyggen. Ja, for å få litt fred fra solen. Tror det må være minst 40 grader ute. Og forferdelig oppover bakka hele dagen. Så nå har vi endelig klart å finne en plass her I skogen med litt skyggen. Vi søker å få tilbake litt krefter. Jammen det varmt I dag. Nå jeg skjelver på den klarkjøle kamerastillingen. Syklene vi parkert ned I veien. Min sykkel den klarer ikke å stå alene, så da måtte jeg ta den på andre siden av veien for å få den opp mot en stolpe. Jeg tror vi blir sittende minutter til.